Da skal jeg ta en tur innom han Jon Østeng Hov oppe i Åren. Naturfotografen og friluftsmennesker som mange vet på og har opplevd de forskjellige sammenhengene, skulle jeg tro. Han driver og skriver litt dikt, han Jon Østeng Hov, og et av de dikta som kanskje er veldig kjent, mulig det er mest kjent, det er det her Skal hilse fra fjellet. Skal hilse fra fjellet, jeg kommer med bud, det lyste så herlig der inne. På floene våga myrduna brud, mens vindene lekte så linne. Det let i hver busk, det var slikt et kor, og sang til mitt øre seg søkte. Og rypa, min elskede, møtte mitt spor, hvor sti langs med bekken seg krøkte. Det glittret i stryket, det blinket i vak. Og gleden i brystet mitt bruste. Over auret til botten, storfisken rak. Mens fjellbrisen vassskorpa kruste. Værhardt sto fjellbjørka, vindvridd og låg, men nævra trivelig smilte, og under ens lauvheng med glede jeg såg at villrenen stille seg kvilte. Skal hilse fra fjellet, det evige land, hvor moskus og jerven har bolig. Min lengsel dit inn er blitt som en brann. Kun der får jeg fred og blir rolig.